Rytmisk salsa var på menyen på Pier 6 onsdagskveld. Alle aldre var representert, likevel var flertallet over 35. Og den godt voksne generasjonen hadde store forventninger for kvelden. Ja, du ser jo frem til, sånne, til denne kvelden, det gjør du, vet du, for det er jo, du har veldig glede av det. Jeg forventer noen fine rytmer og lære litt salsa. De grunntrinnene i hvert fall. Er det en litt sånn trend at litt eldre mennesker går ut og danser nå? Problemet er at det er jo ingen plass som man kan gå ut og danse, så derfor tenkte jeg nå hiver jeg meg på. Det er aldri for sent å lære. Deltakerne viste stor entusiasme for de latinske dansebevegelsene. Og instruktøren mener det er mange faktorer som spiller inn for den økende danseinteressen. Det er nok... Noen er nok på grunn av TV-programmer som går. Skal vi danse So You Think You Can Dance og disse programmene? Jeg ser det er mange som er kanskje mellom 35 og 50. Kan du forklare det? Nei, det er jo det vi synes er veldig poengterer, at det er salsa for alle. Det er ikke bare for unge å spreke, og det er en god form å trene på. Det er gøy musikk, så man blir. Man glemmer at man trener, og man har det veldig gøy. Men det er litt fælt å spørre, men kan det skyldes liksom en litt sånn 40-årskrise? Nei, det tør ikke jeg svare på. Det tror jeg ikke. Nei, jeg tror ikke det. Dansløvene var godt fornøyd etter den lærerike kvelden. Nei, det er helt topp det, altså. Det er egentlig et ganske bra miljø her. En god del folk som er ganske drevne i salsa. Altså, 40-åringer kommer og danser i stedet for de unge. Hva tror du er årsaken til det? Nei, jeg tror det er at danset kommer veldig mye inn på TV nå i de senere. Du har jo dette her... Kom, skal vi danse? Er det ikke det heter? En serie på TV, nei, det tror jeg har inspirert mange. Jeg synes det var kjempemoro. Det er fantastisk gøy å lære seg å danse, og flotte rytmer. Kommer du til å gjøre det igjen? Veldig, ja, det gjør jeg, men jeg oppfordrer alle mannfolk til å komme. Det er for få menn her.